Hei, i dag skal jeg vise deg en av mine favorittapper ever. Programvaren heter Office Lens og tilgjengelig for iPhone, Android og Windows-telefoner. Office Lens, det en programvare som vi kan si en OCR-programvare med talesyntese. Litt mer for vanlige mennesker så kan vi si at det et program som tar bilder av en tekst og gjør den om til redigerbar tekst, eller leser opp den teksten som det tatt bilde av. La oss titte på hvordan dette fungerer. Jeg har lastet ned programvaren Office Lens på min datamaskin. Jeg trykker da på ikonet Office Lens, som dere ser øverste høyre på skjermen min. Trykker jeg på programvaren. Da åpner jeg opp en programvare, og det som skjer da, det at jeg får fram kameraet mitt. Og så leter jeg meg fram til den teksten jeg skal ta bilde av. Legg merke til denne ruta som legger seg rundt det jeg skal ta bilde av. Her det viktig med godt lys og stødig hånd. Så tar jeg bildet. Da bruker den litt tid. Og nå har jeg muligheten. Nå kan jeg enten trykke på fullfør oppe i høyre hjørne, eller så det faktisk sånn at jeg kan ta bildet av en god del sider, 10, 11, 12, 13 sider i hvert fall i 2017. Legg merke til nede i høyre hjørne, så det en 1 pluss. Og nå trykker jeg på den 1 pluss. Nå har jeg tatt fram en bok, og som dere ser nå så jeg på den venstre siden. Får firkanten til å legge seg rundt boka, passer på å ikke få med den andre siden. Og så tar jeg bildet under dokument. Så behandler den litt rann. Og nå kan jeg enten trykke på fullfør eller pluss 1 igjen. Og jeg trykker på pluss 1 enda en gang for å også få med andre siden. Altså vær veldig forsiktig at man ikke skal ha med siden som ved siden av. På en bok så kan det være lurt å løfte den litt rann. Og så holde stille. Og så ser vi på det utsnittet vi fikk. Og nå trykker jeg på fullfør. Som du ser så har jeg nå 3 sider øverst på siden her på telefonen. Og jeg trykker nå øverste høyre hjørne og trykker på lagre alle. Da får jeg en god del valg, og jeg skal vise litt flere alternativer her. Jeg kan overføre til OneNote, noe jeg kjempeglad i. Jeg kan lagre det i OneDrive. Jeg kan overføre det til Word. Jeg kan ta det til PowerPoint. Jeg kan sende det som mail. Men det første jeg skal vise deg, det den som heter engasjerende leser. Trykker jeg på engasjerende leser, så skjer følgende. Jeg må logge inn i programvaren min. Det veldig viktig. Jeg logger meg nå inn med brukernavn og passord. Dette kan nok se forskjellig ut fra institusjon til institusjon, eller om du har en privat OneDrive-konto. Jeg logger meg også inn i Office 365 på Høgskolen i Østfold, min institusjon, og så trykker jeg på Logg inn, og da får jeg tilgang til OneDriven min. Det som nå skjer, det at teksten bearbeides. Den overføres til en server. Dette fungerer ikke uten internett. Og når han får bearbeidet teksten, så begynner den å, eller jeg kan begynne å lese opp teksten med engasjerende leser. Det forutsetter da at, som du ser her nå, at den har klart å skanne teksten. Det ikke alltid han gjør det. La oss prøve å se hvordan dette ser ut. Jeg trykker da på play. Velkommen til ICNOOC 2017 ved Høgskolen i Østfold, generelt om studiet. Ønsker du å øke din digitale kompetanse, men føler du har... Ganske imponerende, ikke sant? Tenk på hvilke muligheter dette her gir for eksempel for dyslektikere som seine til å lese. De kan nå ta bilder av ting og få det opplest. Nye landsmenn har også en stor mulighet til å få ta bilder av en tekst og få lest det opp auditivt. Men som selgeren sier, og ikke nok med det, så velger jeg nå å gå tilbake og velger å overføre den til Word. Jeg skal også fortelle at du kan lagre som PDF, og du kan også lagre det som bilder, dette vi har tatt nå. Men nå skal jeg velge Word i denne sammenhengen. Nå overføres denne her til Word. Og det jeg skal gjøre når denne her, jeg kunne åpne den og redigert den i mobiltelefon. Men det jeg skal gjøre, det at jeg skal åpne
Word-dokumentet på PC-en, for da får jeg en mulighet til å bearbeide den. Nå står det at den behandler, nå kjører den en såkalt OCR-prosess, eller Optical Character Recognition. Det vil si at den gjør om fra bilde til redigerbar tekst. La oss nå se hvordan dette kan se ut. Jeg kan først vise deg at jeg har muligheten til å åpne nå i mobiltelefon og bearbeide dokumentet her i Word. Samtidig så skal jeg ta og åpne filbehandleren på datamaskinen min, der jeg har lagt inn min OneDrive. Her ser dere at jeg har muligheten nå til å gå inn, og hvis jeg for eksempel skal gjøre om dette her til 2018, så skriver jeg 2018. Teksten er redigerbar. Men hvis jeg nå går inn i OneDriven min, så kan jeg se at jeg har fått automatisk opp en mappe som heter Office Lens. Hvis jeg går inn i mappen Office Lens, så kan jeg velge å sortere på dato. Så da trykker jeg på dato endret, og her er dagen i dag når jeg lagde filmen, og da kan jeg dobbeltklikke på Word. Nå kan jeg velge om jeg vil åpne den i nettversjonen av Word, eller i et vanlig Word-dokument. Da tar jeg og fjerner mobiltelefonen, og sier vi takk til den, og skal vi se hvordan dette ser ut når han får gått opp i skya og hentet dette Word-dokumentet. Hvis du ikke har installert en sånn kjapp snarvei i filbehandleren til OneDrive, slik som jeg har, så går du på Norge som regel på portaloffice.com, og så logger du den i OneDriven din, og så finner du mappe Office Lens. Det vi kan se her nå, det er at jeg har fått muligheten til å aktivere redigering. Og som vi ser her nå, så kan jeg gå inn og skrive igjen, pusse ut, skrive 18, jeg kan merke tekst. Nå skal jeg bare gjøre det for å vise dere at dette faktisk er redigerbart. Gul bakgrunn, større skrift og så videre, og den er redigerbar med en gang. Det du skal vite, det er at det er ikke alltid at denne blir helt perfekt. Da må man eventuelt gjøre det om igjen, eller være fornøyd med det man får. Hemmeligheten er jevnt lys, ikke få skygge over arket når du tar bildet, og stødig hånd når man gjør det. Man kan av og til faktisk legge den oppe på noe, hvis det er mulig, så han ligger støtt. Office Lens er kanskje en av de mest brukte appene på min mobiltelefon. Når jeg introduserte programvaren for mine kollegaer på et personalseminar, så har jeg aldri hatt så mye respons på mine 20 år på Høgskolen i Østfold av mine kollegaer, som jeg viste dem dette her. De så muligheten til å ta bilder av bøker, og det de ofte gjør er å sitere, og da kan man klippe ut sitatet fra en eventuell tekst. Og som dyslektiker så bruker jeg dette ofte med å ta bilder av kanskje et kapittel, og så får jeg datamaskinen til å lese opp teksten for meg. Jeg håper at dette var en informativ og god introduksjon til gratisappen Office Lens. Lykke til med din bruk!